Yo, boys! Ny video, nye muligheter. Vi er tilbake igjen med noe Tove 2, skal vi se. Rørte han ikke igjen litt, men vi er tilbake igjen. Se om vi kan få på noe seier. Det er jo målet, så klart. Det er jo ny sesong, så vi må jo henge med. Det er spilt inn på torsdagen. Etter vi har spilt Tela-ligaen, hvis det var noen som fikk med seg det. Var så vidt at vi vant, men vi vant, og det er jo alt som teller, sånn, alt i alt. Vant 4-3, så det var ikke det beste, men ja. Det er en stund siden vi har spilt sammen. Hørte dere det? Siri skrutta på nå. Hva kan jeg gjøre for deg? Oi, hjelp. Det har skjedd i det siste, jeg skjønner ikke hvorfor. Plutselig så skulle Siri seg på. Jeg håper ikke dere hørte for høyt. Håper ikke det var for irriterende, men vi skåret. Vi vet ikke om det var vi som skåret der, eller om det var dem eller det. Sikkert med meg. Jo, det var oss. Åh, for en placement. Helt klinket ned i hjørnet. Deilig. Ingen sjans for at den rekker seg tilbake til den gjeng. Wicked Sailors. Men vi leder ikke serien i det nå da, lenger. Det er jo litt, litt rip, men det er på grunn av at vi har tapt flere games enn tapt ett mer game enn Rotarion, som da leder. Men nå skal det jo sies at de har en AV3 som kanskje er den, ja, eller som er den største favoritten. Og dem vant jo vi 4-1 mot, så lenge de taper dem den, så har det jo ikke så mye å si, egentlig. Hvis ikke, så må vi bare håpe de taper med mer, så avgjøres alt i kisten. Vi møter Rotarion i siste gamet. Det er jo da siste uka. Nei! Får ikke jeg den inn? Det er mulig, altså. Prøv å holde oss midd. Ah, kloss. Vi bare lar den. Bare på en måte hopper vi. Får det til å være litt rart, så at de ikke finner noe rytme i gamet sitt. Åh, kloss. Prøv meg på den frekken. Lite av frekkis. Måtte prøve å booste meg over den. Det var så vidt. Jeg holdt nesten på å gikk for boosten. Det ville ha vært, veldig dumt. Nå skårer jeg meg uansett, men hadde jeg hoppet der, så tror jeg faktisk jeg kanskje kunne se vann, men det får han ikke gjort så mye med noe lel. Kanskje en gang. Igjen, legg litt press på ham. Har ikke så mye bus, så kanskje tempo for han. Tar dem opp, vi. Går ned. Så kommer tempo. Sett den i kassa. Nei. Hva er det her, da? Close, but no cigar. Prøv å tørre den ut. Skjer at vi egentlig ikke oi. Hadde ikke lyst på innbussen all, altså. Jeg får ikke noe bra touch, så da kan vi bare vente på bakken. Det var ikke meningen, men nei, så lander jeg der. Det er så flaks, det er så flaks. Gullhår langt etter, jeg var. Åh, det var han, ja. Det er mulig, altså. Litt kåløv, men og legg den på siden.
50-50. Bang! Nei. Det var ikke meningen jeg deler. Skulle egentlig prøve å lande sånn at jeg fikk en annen vind. Alle sammen har jo så flaks. Nå! Jeg trodde han skulle gå. Så trodde han jeg også skulle gå, tror jeg. Eller så bare sånn hit. Det går jo inn. Lite boost på oss. Så vi prøver å hoppe tidligere. Det er pinsjen sin, det. En mot en. Vi kan, må prøve å være der på nesten. Prøv oss på en dobbel. Skal funk. Nice. Øve, eller... Jeg er på vei tilbake fra russen, så... Da liker jeg å heller gå for sånne og bom på dem 100 ganger enn... Og ikke tørs å gå for dem, da tar det lang tid før, før man er tilbake i full... Full form igjen. Hohoho! Nesten så har vi på klønna det, faktisk. Men... Det går greit. Greit nok. Vi får målet, og så leder vi her, da. Bare prøv å holde oss i nærheten. Har ikke så mye bus, så... Nei, så leggen! Det er... Åh... Leggen som faen! No way at den fikk bumpen der! Ja, det er close. Sånn som kan skje. Det er nært, vet du. Det er så nært. Så lenge vi får i gang spillet, så tror jeg det skal... At det ikke er kick-off-mål imot. Det er sånn typisk. Når de er veldig ufortjent, så ender jeg med å få kick-off-mål. Åh, nesten så jeg fikk dribblene inn. Det var ikke helt bra, men... 50-50. Tempo! Åh. Tempo er først, så vi tørs å jakte opp litt. Fikk bumpa nå. Ikke helt bra. Høyre, kanskje? Åh, ser jeg at den hopper, så vi bare går ned. Bumpa den litt, kanskje? Nei. Men vi er bak, så det er ikke veldig farlig. Åh, close, vet du. Pinch. Litt feil vei, det må sies, men... Pinch er pinch. Skjedde å panikke litt. Kanskje vi får den? Har vi hatt 10 boost der? Så tror jeg det hadde funket faktisk. Brukte vi veldig mye boost på å komme tilbake, men... På en måte, prøv å spare boosten vår nå. Han er lite annet, så tørs å poppe den. Ikke på mål. Prøv bare å legge den mot krysset. Funket dårlig nå. I hvert fall når den ikke treff. Åh, my bad. Så hatt jeg for et svettgame det her vart da. Har veldig lite boost, så... Så er det sånn de skårer, det er så piss! Åh, det er så piss! Jeg er så lite fortjent, vet du. At de får en sånn dritmål. Det er typisk, vet du. Men... Mål er noe mål, og jeg hadde kommet til å ta det her også, hadde det vært meg, så... Kan ikke klag, når de skår en sånn. Men game 2 allerede. Fordelen med at det er en ny season. Dem her er vel... Han ene er vel i hvert fall norsk. Motion tror jeg kanskje er svensk. Vossin tror jeg er norsk. Jeg er litt usikker, men jeg tror det.
Vi hører med tempoen senere. Prøv å skyte. Kanskje finne noen. Jeg tror ikke jeg har så mye boost. Åh. Oh, jeg prøvde å lese den. Vi bommet litt på boosten, men det skal gå fint. Femti-femti. Fikk jeg ikke helt sånn planen min. Bare legge den opp. Upp, faktisk. Opp. Så skal jeg egentlig gå opp. Det er veldig lite boost. Den kan vi hoppe da. Tempo gikk for den boosten, så har den i hvert fall 100. Fordel da. Skjønte at den kom til å gå, men det var ikke så mye valg egentlig jeg hadde. Tror han gjør den før meg, så vi bare venter. Vi legger den motsatt, kanskje. Pinch. Bussen her skal spåne om en. Ja, jeg skulle ta si tre, men en funker da. Han gjør ikke mye buss, da. Åh, jeg trodde ikke han skulle opp. My bad. Jeg trodde han ble stående på veggen i stedet for. Jeg burde ha gått på den der da, egentlig. Bare få seg frem et eller annet, ja. Etterpå klokskapen. Lenge levet. Gå for den. Den er grei. Holy. Den var irriterende. Nei, gå på henne igjen. Den er awkward. Vi kan prøve å komme oss mid. Tilfelle han får bruk for den. Nice. Han trengte meg ikke, men... Lurt å være der for det. Tilfelle han trengs. Eller, tilfelle jeg trengs. Jeg har hatt ganske flaks med kickoffsene mine i siste. Jeg vet ikke om det er flaks eller dyktighet, men jeg har sjelden tapt dem... Sånn, ekstremt hardt. De har så si... Åh! Det er så flaks, de har... Nei, ei, ei. Flaks slash dårlig av meg. God kombo der. Den trodde jeg hadde, faktisk, men... Ja, ja. Hun loko med doko. Can't win them all, som de bruker å si. Hadde jeg ikke vunnet av og til, de. Det hadde jo vært nice. Nei, jeg ser jeg har vært i tus i siste, at det er helt vilt. Jeg skjønner ikke. Jeg føler jeg er veldig uflaks, men det er sånn typisk når man er dårlig. Måtte konsentrere meg litt. Prøv å dunke den, vi. Det er flaks at jeg får den, men... Nesten så jeg klinket den i egen kasse. Fy, de har litt flaks, det må jeg si. Selv om kanskje ikke vi har veldig flaks, så er de vel... Der da. Der sitter den, vet du. Så at den hadde lite boost og landet litt rart, da er det bare å klink skyte med en gang. Håper det at du får den kjapt nok. Ok. Bare tok en rolig dobbeltapp der, ja. Åh, jeg kjente å måle det så sinnssykt hardt at det hadde vært der. Det er andre øynene gjør det her på meg. Pess av en fyr, ass. Jeg liker at jeg fikk melding på Discord av han vi spilt forrige game. Lurer på om vi kom på Discord for å snakke drit. Det er alltid spennende.
Nice! Skal vi kjøre da? Nå er jeg tabba ut, så da får ikke dere se så veldig mye, men... Nei, han spurte om vi skulle være på lag sammen. Det skal vi da altså ikke. Det var bra spørsmål da. Rett og slett bare spurte ut han. Can I team with you? Det var den skrevet. Ok. Ah, fikk ikke noe trykk over den. Retten og sletten. Nice. Tempo carry. Jeg må få inn med bumps, tror jeg, altså. Igjen, lite med boost, da. Jeg gambler bare på at han klønner til. Tempo speedy. Jeg legger den inn bakken, og du skjønte ikke det. Ah, ja. To sek. Det får være. To tap, det må jeg bare beklage, men... det får bli. Jeg håper dere likte videoen, sett stor pris på om dere slenger på en like. Og så håper jeg dere har en fortsatt fin helg videre, så snakkes vi igjen på tirsdagen neste uke. Bye bye!